6-0-seier over Jerv. To skåringer av Tobias Fjell Gulliksen. Ta oss gjennom. Vi starter med den første, hvor du blir spilt gjennom av Ipalibo Jack. Hvordan så du den? Nei, Jack får et bra touch. Jeg tror han ser meg litt når jeg kommer løpende bak og spiller en passning som gjør at jeg kan komme i fart og ta med meg. Så vurderer jeg setten på det andre touchet, men holder den litt igjen, og så setter jeg den opp. Så det var ekstremt deilig. En flott scoring, men nummer to, den var ikke noe dårligere, den? Nei, det var deilig. Det var litt mer punch, den. Og... Men begge føltes like bra, og det var ekstremt gøy å ta tre poeng i dag. Fikk klar instruks fra materialforvalter Roy her før kamp, om at han måtte få noen flere baller og få trykt i nakken din. Den svarte du på? Ja, det var viktig det. For min egen del og for laget del og få tre poeng, så føler jeg en fantastisk dag. Moro i dag med mye barn på tribunen og masse folk generelt, og så får vi en god første gang, og vi øker jo andre gang for fem skåringer. Hvordan var det å spille ut på dere i dag? Nei, da var det faktisk helt fantastisk. Ekstremt gøy med så mange folk og som skaper så godt liv. Det er noe jeg tror vi alle spillerne setter pris på. Vi gjør som vi jobber ekstra mye og ekstra mye for hverandre, og vi står sammen som et lag, og det er utrolig gøy. Så ser veldig påskrudd ut fra start. Vi tar tak, vi er i dueller, alt, og anført av en 17-åring på høyrebekken der, Fabian Ås Larsen, som får sin første kamp fra start. Ja, Fabian gjør en ekstremt god kamp, og han er en kul spiller, og han har mye å by på, så ekstremt gøy å se han glitter i dag. Så Albert også får seg målpoeng på slutten her, så tre Konrad gutter i aksjon, og med målpoeng på alle tre. Ja, det er sånn det skal være. Konrad styrer showet. Sånn er det i hvert fall blitt. Takk skal du ha. Nytt kvelden, Tobias. Takk.